Det som vel var konklusjonen fra mitt innlegg, det var det at veldig mye av de formelle forvaltningsreformssidene ved rusreformen kom raskt på plass. Så økte vi kompetansen ganske bra, vi utviklet det videre, så økte vi kapasiteten, mye av det har måttet noen gode resultater på. Så nå spørsmålet, hva situasjonen i forhold til å bedre kvaliteten på tjenestene? Og der tror jeg vi må si at forutsetningene for at vi nå kan begynne å jobbe med bedre kvaliteten betydelig styrket gjennom 10 år med rusreformen.